Jørgen, du startet igjen, og det har du stort sett gjort I hele sommer. Hvordan kroppen? Kroppen sliten, det den. Jeg minner om at det har tatt på å spille så mye, og ikke så mye overskudd det går på lenger. Ja, hvordan var det I dag mot Tromsø, som skal vi kalle en slitekamp? Ja, det absolutt en slitekamp, og det var kanskje litt behagelig å spille stopper, slippe å løpe så mye som jeg måtte gjort som bekk, så det passet meg fint I dag. Hva synes du om matchen da, etter vi bare noen få dager siden ja, alle var veldig skuffet, og så må vi spille en I tippeliga, hvordan synes du det var? Nei, jeg synes vi klarer å slå bra tilbake. Vi skjerpet og følt konsentrert. Og... Nei, ta det spørsmålet på nytt da. Fryktelig useriøs gjeng da. Yes! Hva var spørsmålet igjen? Ja, hvor skjerpet? Vær klar å bli skjerpet I dag da, etter skuffelse for noen dager siden? Nei, vi klarte å stille oss bra om, og vi var skjerpet og konsentrerte I største delen av kampen I hvert fall. Vi slipper oss litt ned på slutten, og da blir straffet og heldig å ikke få to mål imot der, men utenom det så det jo ja, så det godkjent. Og så skal flesteparten av guttene, de skal få slappe av litt og ta noen dager fri, men det får ikke du skal på landslag, hvordan tror du det blir? Nei, det gjenstår å se da. Det lenge siden jeg har vært med sist, så det blir spennende å se om jeg får noen minutter med spilletid. Jeg får bare ta det jeg får, og så får jeg bare, ja, være med og se og lære.